Okay, last one, Mikkel Rev. We like this one a lot because it's got a cute little story. It's the story of a letter that goes to many interesting places. Mikkel Rev satt og skrev på en liten tavle. Tavle sprakk, Mikkel skvatt, opp I pappas flosshatt. Mikkel Rev skrev et brev, sendte det til månen. Månen sa, hipp hurra, sendte det til Afrika. Afrika, Afrika, ville ikke ha det. Afrika, Afrika, sendte det tilbake. Ladies and gentlemen, thank you.